står jo her på fantastiske Ullern videregående skole. Det walk the walk time, og Ullern leder. Har altså flest I Oslo på sin Facebook-gruppe, over 300 stykk. Skal vi finne ut hvorfor vi skal absolutt velge Ullern til årets walk the walk. Følg med nå. Det noe, høres det gøy ut? Ja, det høres veldig gøy ut. Hvem ser dere for dere kommer til å bli med her da? Hvis Oi, det Julie? Julie vant orden, må bli med. Julie. Hun designer klær. Så sinnssykt bra. Det veldig mange kreative kjæler. Og veldig mye engasjement da. Siden vi allerede har startet med det på måte. Jeg har merket det. Dere leder liksom I Oslo. Gjør vi? Derfor vi her I dag. Supert. Jeg skal være for deg med. Kult. Ja, Der borte? Ja. Skal jeg hilse på Julie? Ja, og spør om du har lyst til å være med. Ja. Det var noen som sa du var flink med klær. Har du hørt om det her? Ja. Ja. Så bra. Hvorfor skal vi velge Julien? Fordi vi Vi kan klær. Vi har veldig bra samhold, og det veldig koselig her. Det veldig flink her. Jeg har inntrykk av det, altså. Tusen takk.